Han hadde altså 180 meter var det vel under trening på fredag, Vegard, som har hatt en utrolig sesong. Det må jeg lov til å si. Bare én gang har det hendt i denne sesongen at han ikke har vært blant de 15 beste og tatt VM-poeng. Og nå ustøhet, men så et fantastisk hopp av Vegard Oppaas. Det lengste skihopp noen nordmann har prestert. Og så får vi begynne da å diskutere i dagene fremover hvor langt det er. Det blir målt til 181 meter. Han er altså litt ustø på hoppet. Så kommer han ut her i 108 km i timen. Og så kan dere følge med ned i bakken. Der er det kvister på 190 meter. Det er over 191 meter. Det vil jeg anslå, men jeg tror ikke det er over 195 meter. Og Fias hadde altså 194 i går. Her går han over 190 og setter ned beina der, skal vi si, 192-193, Per. Hva vil du si ut fra bildene? Vanskelig å anslå sånn eksakt, selvfølgelig, men et sted mellom 192-194 vil jeg tippe på. At det er over 191, det er helt sikkert i hvert fall. Men som sagt før, det er ikke lov å måle mer enn 191, men for et hopp, det jeg må si, det er... Jeg nesten ser fryser på ryggraden her, altså. Ja, det var jo litt av en luftferd, men så langt er det altså ikke lov til å hoppe, ifølge det internasjonale skiforbundet, og dermed ble den tredje omgangen annullert. Juryen bestemte at hver hopper fikk sitt beste hopp som gjeldende resultat, og derfor ble det likevel norsk gull, nemlig for Ole Gunnar Fiddestøl hoppet lengst med 190 meter som tellende hopp. Vegard Oppaas havnet på femteplass og leder nå verdenscupen i hopp foran østerrikeren Ernst Vettori.